Leksjon 1. Fotoentusiaster. Jeg tror dette er et utmerket valg for fotografentusiaster som ønsker å utforske kreativiteten sin. Jeg er enig. Muligheten til å fange unike øyeblikk er det som gjør fotografering så spennende. La oss gå videre og få det nødvendige utstyret for å få mest mulig ut av vår erfaring. Absolutt. Å ha de riktige verktøyene kan virkelig forbedre kvaliteten på bildene våre. I tillegg kan vi eksperimentere med forskjellige teknikker og stiler mens vi er i gang. Ja, og jeg kan ikke vente med å se hvordan våre individuelle perspektiver vil skinne gjennom arbeidet vårt. Det kommer til å bli et morsomt eventyr, fylt med læring og kreativitet. Jeg gleder meg. La oss legge en plan for å begynne å skyte snart. Definitivt. Verden er full av inspirerende scener som bare venter på at vi skal fange. Leksjon 2. Regnskyer. Hold øye med himmelen. Er de regnskyene der oppe? Jeg tror de kan være det. Du kan definitivt trenge en paraply hvis det begynner å helle. Ja, det er alltid bedre å være forberedt, spesielt med uforutsigbart vær som dette. Nøyaktig. Jeg lærte det på den harde måten under mitt siste utendørsarrangement. Hva skjedde? Ble du fanget i regnet? Ja. Jeg var helt gjennomvåt og måtte finne ly under et tre. Det høres ubehagelig ut. Jeg skal sørge for å sjekke været før vi drar ut. Flott idé. På den måten kan vi nyte tiden vår uten å bekymre oss for å bli gjennomvåt. La oss holde øye med disse skyene og være klare for hva som helst. Leksjon 3. Utsjekkingsprosess. God morgen. Jeg har et raskt spørsmål om betalingsprosessen. God morgen. Selvfølgelig, hva trenger du å vite? Jeg er nysgjerrig på hvordan jeg kan bruke rabattene jeg fikk på kjøpet. Det er et flott spørsmål. Du kan legge inn rabattkoden på betalingssiden. Perfekt. Jeg var bekymret for at jeg kunne gå glipp av disse besparelsene. Ikke bekymre deg, det er en enkel prosess. Bare følg instruksjonene. Takk for oppklaringen. Jeg setter pris på din hjelp med dette. Ikke noe problem i det hele tatt. Jeg er her for å hjelpe deg med alt annet du måtte trenge. Jeg føler meg mye bedre med å fullføre kjøpet mitt nå. Leksjon 4. Vær kreativ. Jeg skulle ønske vi hadde mer tid til å være kreative i stedet for å gjøre hverdagslige gjøremål. Jeg skjønner helt. Noen ganger blir livet så travelt at kreativiteten tar en baksete. Ja, men jeg tror fremtiden byr på mange overraskelser, og vi kan få tid til det. Det er et positivt syn. Det handler om å prioritere det som gjør oss lykkelige. Nøyaktig. Jeg vil gjerne starte et prosjekt som lar oss uttrykke oss kunstnerisk. Det høres fantastisk ut. La oss brainstorme noen ideer og sette av tid til det. Jeg er spent på mulighetene. Kreativitet beriker virkelig livene våre. Ja, og jeg gleder meg til å se hva vi finner på sammen. La oss få det til. Vår kreative reise venter. Leksjon 5. Edisons oppfinnelse. Men disse var veldig dyre i 1879.
da Edison oppfant en ny type lyspære. Ja, det er fascinerende å tenke på hvor mye teknologien har utviklet seg siden en gang. Jeg kan bare forestille meg hvor revolusjonerende den oppfinnelsen var for samfunnet på den tiden. Absolutt. Det endret måten folk levde og arbeidet på, og brakte lys inn i hjemmene deres. Og det banet vei for utallige innovasjoner innen elektroteknikk. Det er utrolig å se hvordan en oppfinnelse kan utløse en bølge av fremgang. Ja, og det er en påminnelse om viktigheten av innovasjon i våre daglige liv. La oss sette pris på bidragene fra oppfinnere som Edison som forandret verden. Definitivt. Arvene deres fortsetter å inspirere fremtidige generasjoner. Leksjon 6. Quick fix. De kan fikse det raskt, ikke noe problem i det hele tatt. Det er betryggende å høre. Jeg var bekymret for hvor lang tid det ville ta. Ja, raske reparasjoner kan spare oss for mye tid og stress. Er det noe mer vi må ta hensyn til mens vi venter på løsningen? Bare sørg for å holde eiendelene dine unna området som repareres. Flott tips. Jeg vil gjøre det for å unngå komplikasjoner. Og hvis du har andre bekymringer, bare gi meg beskjed. Takk. Jeg setter pris på hvor nyttig du er i denne situasjonen. Når som helst. Det er viktig å støtte hverandre under disse små hikkene. Leksjon 7. Chicagos geografi. Chicago har hatt mye nytte av sin geografi. Ja, den sentrale beliggenheten har gjort det til et knutepunkt for transport og handel. Det er fascinerende hvordan en bys geografiske trekk kan forme økonomien. Absolutt. O'Hare internasjonale lufthavn spiller en avgjørende rolle i å koble byen til verden. Ja, og det å være sentralt gjør reisen effektiv for mange mennesker. Jeg har hørt at det er en av de travleste flyplassene i landet. Det stemmer. Det er imponerende hvordan Chicago har utnyttet sin geografi for vekst. Det er et godt eksempel på hvordan beliggenhet kan påvirke en bys utvikling. La oss utforske mer om hvordan geografi påvirker andre byer også. Leksjon 8. Værforhold. I luften, når temperaturen faller under frysepunktet for vann, som er 0 grader celsius. Det kan skape noen fascinerende værfenomener, tror du ikke? Ja, som dannelsen av iskrystaller og snøflak som ser så vakre ut. Absolutt. Det er utrolig hvordan naturen fungerer under forskjellige temperaturforhold. Og disse forholdene kan drastisk påvirke hverdagen vår. Faktisk. Det er viktig å holde seg orientert om været, spesielt om vinteren. La oss sørge for at vi kler oss riktig når temperaturen synker. Ja, å holde varmen er nøkkelen til å nyte vinterens skjønnhet. Jeg gleder meg til å se hvordan vinteren forvandler omgivelsene våre til et eventyrland. Leksjon 9. Bevare minner. Det er en fantastisk måte å fange og bevare minner for fremtiden. Ja, fotografering lar oss holde på øyeblikk som ellers kan forsvinne. Jeg elsker hvordan et enkelt bilde kan fremkalle sterke følelser og minner. Absolutt.
Hvert bilde forteller en historie som kan være verdt for alltid. Det er som å fryse tiden og lage en visuell dagbok over livene våre. Nøyaktig. La oss gjøre det til et poeng å ta flere bilder sammen. Jeg er enig. Våre eventyr fortjener å bli dokumentert vakkert. Dette er for å skape varige minner så vi kan dele mange år fremover. Ja, la oss fange hvert øyeblikk vi kan. Leksjon 10, Weekendchat. God morgen. Hvordan var helgen din? Hei. Det var avslappende. Jeg brukte det meste på å lese og nyte solen. Det høres deilig ut. Jeg kunne brukt en sånn helg. Hva med din? Gjorde du noe gøy? Jeg fikk mest med meg noen filmer og hadde et lite utendørs eventyr. Det høres koselig ut. Noen ganger er enkle helger det beste. Jeg er enig. De gir oss tid til å lade opp og slappe av. Definitivt. Jeg føler meg klar til å ta fatt på uken som kommer. Samme her. La oss få mest mulig ut av denne uken sammen. Leksjon 11, bryte fargelinjen. Den dagen begynte han for Brooklyn Dodgers, og markerte et betydelig øyeblikk i baseballhistorien. Det er utrolig hvordan det øyeblikket utfordret den såkalte fargelinjen som hadde eksistert så lenge. Ja, barrieren i sport reflekterte større samfunnsspørsmål, noe som gjorde prestasjonen hans enda mer virkningsfull. Det er en påminnelse om hvordan sport kan påvirke sosial endring og bringe mennesker sammen. Absolutt. Hans mot åpnet dører for mange idrettsutøvere som fulgte i hans fotspor. Og det banet vei for et mer inkluderende miljø i idretten. Det er utrolig å tenke på arven han skapte gjennom sin utholdenhet. Historien hans inspirerer oss til å fortsette kampen mot diskriminering i alle former. Det er faktisk en sterk leksjon imot og motstandskraft for alle. Leksjon 12, en ny fødsel av frihet. Det er forgjeves at denne nasjonen, under Gud, skal få en ny fødsel av frihet. Den ideen er så dyp, den understreker viktigheten av frihet og likhet. Ja, frihet er ikke bare et privilegium, men en grunnleggende rettighet som alle fortjener. Det er viktig for en nasjon å kontinuerlig strebe for rettferdighet og enhet blant folket. Absolutt. En ny fødsel av frihet betyr å bryte bort fra tidligere urettferdigheter. Det handler om å skape en fremtid der alle kan trives uten diskriminering. Og den visjonen gir håp for kommende generasjoner. Vi må huske disse idealene når vi navigerer våre egne veier i samfunnet. Ja, de veileder oss i vår innsats for å fremme fred og forståelse. Leksjon 13, minner vi legger igjen. Vi forlater alle livene våre, men de fleste legger igjen et minne som vi kan ta vare på. Det er sant. Minner kan være sterke, forme hvem vi er og hvordan vi husker andre. Jeg har mange minner som gir meg glede og noen ganger til og med tristhet. Hvert minne forteller en historie, og kobler oss til øyeblikkene vi har delt. Nøyaktig. Disse minnene kan fremkalle følelser og minne oss om kjærligheten vi opplevde.
Det er interessant hvordan et enkelt øyeblikk kan skape en varig innvirkning på livene våre. Ja, og det er viktig å holde på disse minnene, spesielt i tøffe tider. De kan gi trøst og minne oss om de gode stundene vi har hatt. La oss fortsette å skape vakre minner sammen. De er virkelig uvurderlige. Leksjon 14. Komediens subjektivitet. Vitser kan være så subjektive. Det noen synes er morsomt, setter andre kanskje ikke pris på i det hele tatt. Det er fascinerende hvordan komedie kan variere så mye fra person til person. Ja, komedie er en veldig personlig ting, og den gjenspeiler ofte våre egne erfaringer. Noen vitser resonerer dypt hos oss mens andre faller pladask, og det er helt normalt. Nøyaktig. Det viser hvor mangfoldig smaken vår er, selv når det gjelder humor. Det mangfoldet kan føre til interessante samtaler om hva som får oss til å le. Absolutt. Å dele forskjellige perspektiver på komedie kan være opplysende. Det hjelper oss å forstå hverandre bedre, selv om vi ikke alltid er enige. Ja, latter er et universelt språk, til tross for våre individuelle preferanser. Leksjon 15. Forretningsstrategier. I dagens verden, for at en virksomhet skal forbli konkurransedyktig, må den bruke informasjonsteknologi for å oppnå strategiske fordeler. Det er helt sant. Å utnytte teknologi kan gi bedrifter verdifull innsikt og effektivisere driften. Nøyaktig. Bruk av dataanalyse kan hjelpe bedrifter med å forstå kundeatferd og skreddersy tjenestene deres deretter. Ja, og det muliggjør mer effektiv kommunikasjon og samarbeid i team, noe som muliggjør raskere beslutningstaking. Jeg tror at det å omfavne teknologi er avgjørende for innovasjon og for å ligge i forkant i et raskt skiftende marked. Absolutt. Bedrifter som tilpasser seg teknologiske fremskritt er ofte mer robuste og bedre rustet til å håndtere utfordringer. Å ha en sterk online tilstedeværelse kan betydelig utvide en virksomhets rekkevidde og tiltrekke nye kunder globalt. Nøyaktig. Det handler ikke bare om å følge med, det handler om å gå foran i bruk av teknologi for å forbedre kundeopplevelsene. Jeg er spent på å se hvordan bedrifter vil fortsette å utvikle seg ettersom de omfavner nye teknologier og strategier. Leksjon 16. Positiv veiledning. Når vi navigerer gjennom livet, er det avgjørende å huske å være positiv og åpen for nye muligheter som kommer vår vei. Absolutt. Å opprettholde en positiv tankegang kan i betydelig grad påvirke våre erfaringer og hvordan vi håndterer utfordringer. Ja, og å være åpen for nye muligheter lar oss vokse og oppdage veier vi kanskje ikke har vurdert før. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan et skifte i perspektiv kan føre til spennende eventyr og verdifulle lærdommer. Jeg tror at det å omfavne endring er avgjørende for personlig utvikling og kan føre til uventede belønninger. Absolutt. Det handler om å være tilpasningsdyktig og stole på at alt skjer av en grunn. Og ved å støtte hverandre gjennom disse reisene, kan vi skape et nærende miljø for vekst og utforskning. Ja. La oss fortsette å oppmuntre hverandre til å forfølge våre lidenskaper, omfavne det ukjente med åpne armer. Jeg er alt for det. Sammen kan vi inspirere til positivitet og en følelse av eventyr i hverandres liv. Leksjon 17. Treningsrutine.
Hei! Har du begynt på den nye treningsrutinen din ennå? Jeg er nysgjerrig på å høre hvordan det går for deg. Ja, det gjorde jeg. Jeg har gått på treningsstudio regelmessig, og det har vært en så givende opplevelse så langt. Det er fantastisk å høre. Å etablere en rutine kan være utfordrende i starten, men det høres ut som om du gjør det bra. Absolutt. Jeg har fokusert på en blanding av kondisjonstrening og styrketrening, og det hjelper meg virkelig å føle meg mer energisk. Det er kjempebra. Det er flott å finne en balanse som fungerer for deg, og jeg er sikker på at resultatene vil begynne å vise snart. Ja. Jeg føler meg sterkere og mer selvsikker, og jeg er spent på å se hvor mye fremgang jeg kan gjøre over tid. Jeg elsker den tankegangen. Konsistens er nøkkelen, og å feire de små seirene underveis kan holde deg motivert. Nøyaktig. Jeg prøver også å innlemme sunne matvaner for å utfylle treningsøktene mine og gi kroppen min energi. Det er en smart tilnærming. Ernæring spiller en så viktig rolle for å nå treningsmål. Leksjon 18. Utforsking av nye teknikker. Du kan alltid utvide det hvis du synes det er nyttig. Jeg tror å utforske nye teknikker virkelig kan forbedre ferdighetene dine. Greit. Jeg skal prøve det ut. Eksperimentering med ulike metoder fører ofte til overraskende resultater og forbedringer. Nøyaktig. Har du noen tips om hvordan du effektivt kan inkorporere disse nye teknikkene i rutinen din? Ja, jeg anbefaler å starte sakte og gradvis integrere teknikkene i din eksisterende arbeidsflyt, slik at de føles naturlige. Det høres ut som en smart tilnærming. Det lar deg tilpasse deg uten å overvelde deg selv med for mange endringer på en gang. Absolutt. Jeg synes også at å holde en journal over fremgangen din kan hjelpe deg med å spore hva som fungerer best for deg over tid. Det er en god idé. Refleksjon kan gi verdifull innsikt og motivere deg til å fortsette å presse dine grenser. Ja, og ikke nøl med søke tilbakemelding fra andre. Noen ganger kan et utenforstående perspektiv fremheve områder for forbedring. Jeg setter pris på rådene dine. Jeg tror å prøve disse vil ikke bare forbedre ferdighetene mine, men også holde meg spent på prosessen. Leksjon 19. Fotofavoritter. Har du et favorittsted for fotografering her, eller utforsker du fortsatt forskjellige steder? Ikke spesielt. Jeg liker å utforske nye steder og fange unike øyeblikk uansett hvor jeg går, noe som holder ting spennende. Det er en fantastisk tankegang. Noen ganger kan de mest uventede stedene gi de mest fantastiske bildene. Nøyaktig. Jeg elsker spenningen ved å oppdage skjulte perler som kanskje ikke er på den typiske turiststien. Det må være tilfredsstillende å finne de stedene som resonerer med din kunstneriske visjon og bringer ideene dine ut i livet. Absolutt. Det er som en skattejakt, og hvert vellykket skudd føles som en seier. Jeg tror jeg burde bli med deg på et av dine fotoeventyr. Det ville vært flott å lære av kreativiteten din. Det vil jeg gjerne. Å dele opplevelsen ville vært morsomt, og vi kunne inspirere hverandre med våre forskjellige perspektiver. La oss planlegge en dag for å utforske et nytt sted og fange skjønnheten rundt oss. Det høres ut som et fantastisk eventyr. Leksjon 20. Innlemming av forslag. Ok, jeg skal se på å inkludere det også. Rådene dine har vært veldig nyttige for å forme planene mine. Det er flott å høre.
Det er alltid gunstig å være åpen for nye forslag, spesielt når man streber etter forbedring. Absolutt. Hvilke andre forslag har du som kan forbedre min tilnærming eller gjøre prosessen jevnere? Jeg tror det er viktig å etablere en klar tidslinje for målene dine, da dette kan hjelpe deg med å holde deg på sporet og fokusert. Det høres ut som en klok strategi. Å ha tidsfrister kan skape en følelse av at det haster som motiverer meg til å fullføre oppgaver. Ja, og ikke glem å feire prestasjonene dine underveis, uansett hvor store eller små de måtte være. Jeg er helt enig. Å anerkjenne fremgang kan gi den oppmuntringen som trengs for å fortsette fremover. Nøyaktig. I tillegg er det en fin måte å opprettholde en positiv tankegang gjennom hele reisen. Jeg er spent på å implementere disse ideene og se hvordan de påvirker fremgangen min. Takk for støtten. Leksjon 21. Beroligende fargepaletter. Jeg er spent på å begynne å lage min beroligende fargepalett. Jeg tror det vil forbedre mitt kreative rom. Det høres ut som et fantastisk prosjekt. Jeg gleder meg til å se hvordan fargene kommer sammen for å skape en beroligende atmosfære. Ja, jeg tror at den riktige paletten kan påvirke humør og produktivitet, noe som gjør den til en viktig del av arbeidsområdet mitt. Absolutt. Å velge farger som resonerer med deg personlig kan bidra til å skape et rom som virkelig føles som ditt eget. Jeg tenker på å inkludere myke blåtoner og grønnfarger, da de er kjent for å fremkalle en følelse av ro og fokus. Det er utmerkede valg. Myke farger kan virkelig bidra til å redusere stress og skape et fredelig miljø å jobbe i. Jeg kan allerede se for meg hvordan forskjellige nyanser vil smelte sammen og forvandle rommet mitt til et mer innbydende område. Jeg er spent på å se det endelige resultatet. Ikke glem å dele fremgangen din med meg, jeg vil gjerne se hvordan det blir. Definitivt. Jeg skal holde deg oppdatert, og jeg håper vi kan skape våre perfekte rom sammen. Leksjon 22. Bekreftelse av detaljer. Greit, kan du gi meg dato og klokkeslett for møtet vårt? Jeg vil være sikker på at jeg ikke går glipp av det. Sikker? Møtet er berammet til neste tirsdag klokken 15. Jeg sender deg en kalenderinvitasjon som en påminnelse. Takk. Å ha det i kalenderen min vil definitivt hjelpe meg med å holde meg organisert og sikre at jeg er forberedt. Jeg er enig. Det er så lett å miste oversikten over avtaler, spesielt når du har en travel timeplan. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at jeg kommer forberedt med alt nødvendig materiale for diskusjonen vår. Det er en flott tilnærming. Å være forberedt vil tillate oss å få mest mulig ut av tiden og sammen og dekke alt vi trenger. Absolutt. Jeg ser frem til å møtes og diskutere ideene våre mer detaljert. Jeg også. Det er alltid spennende å samarbeide og brainstorme nye konsepter sammen. Jeg gleder meg til å se hva vi finner på. Jeg tror det vil føre til noen fantastiske resultater. Leksjon 23. Håndt intervjuøvelse. Øvde du på svarene dine til det kommende intervjuet? Jeg tror falske intervjuer kan være utrolig nyttige. Ja, det gjorde jeg. Jeg har gjort falske intervjuer med en venn, og det hjelper meg virkelig å føle meg mer forberedt og selvsikker. Det er fantastisk. Å øve i et simulert miljø kan lette noe av presset når det virkelig kommer. Absolutt.
Det gir meg en sjanse til å avgrense svarene mine og bli komfortabel med å artikulere tankene mine klart. Jeg er helt enig. Å la noen gi tilbakemelding kan også bidra til å identifisere forbedringsområder som du kanskje ikke legger merke til på egen hånd. Ja, og det er betryggende å vite at jeg kan øve meg på å håndtere uventede spørsmål eller scenarier som kan oppstå. Nøyaktig. Jo mer du øver, desto mer naturlig blir svarene dine, noe som kan utgjøre en betydelig forskjell i intervjuet. Jeg føler meg mye mer rustet til å takle intervjuet nå, og jeg setter pris på oppmuntringen din til å øve. Jeg er glad for å høre det. La oss fortsette å støtte hverandre mens vi forbereder oss til våre respektive intervjuer og karrieremål. Leksjon 24. Finne stasjonen. Er nærmeste stasjon herfra? Jeg vil virkelig sørge for at jeg finner den lett før turen. Sikker? Det er litt langt, men hvis du går rett i omtrent 10 minutter, kommer du til sentralstasjonen uten problemer. Det er flott å vite. Jeg setter pris på veibeskrivelsen. Jeg vil sørge for at jeg har nok tid til å rekke toget. Ja, det er alltid smart å planlegge fremover, spesielt når du reiser. Du vet aldri når forsinkelse kan oppstå. Nøyaktig. Jeg skal sørge for å dra tidlig slik at jeg kan ta en kaffe eller noe mens jeg venter på toget. Det høres ut som en god plan. En liten godbit kan alltid gjøre reisen morsommere. Sikkert. Og det er fint å ha et øyeblikk til å slappe av før turen starter. Ja, å ta den tiden for deg selv kan virkelig sette en positiv tone for dagen som kommer. Jeg gleder meg til eventyret. La oss sørge for å holde kontakten mens vi er på reise. Leksjon 25. Barn og skilsmisse. Mange barn føler at det er deres feil når foreldrene går fra hverandre. Ja, det er hjerteskjærende fordi de ofte bærer den byrden unødvendig. Barn hverken forårsaker skilsmissen eller skal føle ansvar for den. Nøyaktig. Det er viktig for foreldre å forsikre dem om at det ikke er deres feil. Kommunikasjon er nøkkelen til å hjelpe barn med å behandle følelsene sine i slike tider. Ja, de trenger støtte og kjærlighet for å navigere i de vanskelige følelsene. Det er viktig å skape et trygt rom for dem å uttrykke tankene sine. Absolutt. Med forståelse kan de helbrede og gå positivt fremover. La oss huske å gå inn for deres velvære og følelsesmessige helse. Leksjon 26. Forbindende byer. Det er fascinerende å tenke på hvordan infrastrukturen i hele Nord-Amerika ble utviklet for å la biler kjøres fra by til by. Ja, utviklingen av motorveier og veier har betydelig endret måten vi reiser og forbinder med hverandre på. Nøyaktig. Det har gjort det så mye lettere for folk å utforske ulike regioner og kulturer over hele kontinentet. Og det har også åpnet økonomiske muligheter, slik at bedrifter kan trives ved å nå kunder på forskjellige steder. Absolutt. Det enkle å reise har forvandlet lokale økonomier og forbedret reiselivsnæringen enormt. Ja, og med muligheten til å kjøre lange avstander, kan familier lettere koble seg sammen og fremme relasjoner over store avstander. Jeg tror at denne sammenhengen har gjort samfunnet vårt mer sammenhengende, ettersom vi lærer av hverandre gjennom reiser.
Definitivt. Det er utrolig hvordan noe så enkelt som en vei kan skape et nettverk av opplevelser og historier som deles mellom mennesker. Jeg er spent på å se hvordan transport fortsetter å utvikle seg i fremtiden, spesielt med fremveksten av elektriske kjøretøy og bærekraftige reisealternativer. Leksjon 27. Natur og historie. En tur med fokus på natur og historie ville vært perfekt. Det er noe så berikende ved å utforske begge elementene. Det høres spennende ut. Har du noen spesifikke destinasjoner i tankene som fremhever begge aspektene vakkert? Jeg tenkte på å besøke nasjonalparker som er rike på historie, for eksempel de som har gamle urfolkskulturer. Det er en god idé. Å oppleve naturen samtidig som man lærer om landets historiske betydning skaper en dypere tilknytning til miljøet. Nøyaktig. Det er fascinerende å se hvordan naturen har påvirket menneskets historie, omvendt gjennom tidene. Ja, å være omgitt av fantastiske landskap kan øke vår forståelse for både naturen og historiene den inneholder. Jeg tror at å fordype oss i slike opplevelser ikke bare vil utdanne oss, men også inspirere oss til å beskytte disse naturskattene. Absolutt. La oss undersøke noen steder som tilbyr gødede turer som dykker ned i historien til området mens vi viser dets skjønnhet. Jeg er spent på denne planen. Å kombinere eventyr med læring vil garantert gi en uforglemmelig reise. Leksjon 28. Reiseutfordringer. Har du møtt noen utfordringer mens du er på reise? Jeg vet at det noen ganger kan være litt overveldende. Ja, det var noen språkbarrierer som gjorde kommunikasjon vanskelig til tider, noe som var litt av en utfordring. Det er forståelig. Det kan være tøft når du prøver å spørre om veibeskrivelse eller bestille mat, og lokalbefolkningen ikke snakker språket ditt. Nøyaktig. Jeg husker en gang jeg prøvde å be om hjelp med bagasjen min, og jeg endte opp med å bruke mange bevegelser for å få frem poenget mitt. Det høres frustrerende ut, men det er imponerende hvor kreative vi kan bli når vi står overfor slike situasjoner. Definitivt. Jeg fant ut at selv med språkbarrieren var folk ofte villige til å hjelpe hvis du kom til dem med et smil. Det er en flott holdning å ha. Noen ganger kan en vennlig oppførsel bygge bro over gapet mer effektivt enn ord. Ja, og jeg lærte også at nedlasting av en oversettelsesapp kan være veldig nyttig for de vanskelige øyeblikkene. Det er en smart idé. Teknologi kan være en livredder når du reiser, noe som gjør det lettere å navigere på ukjente steder. Leksjon 29. Enkelt vedlikehold. Godt poeng. Jeg vil også finne noe som er lett å rengjøre fordi jeg vet hvor viktig det er å holde en ryddig plass. Absolutt. Når det kommer til møbler eller hvitevarer, kan det spare mye tid og krefter ved å velge materialer som er enkle å tørke av. Ja, og jeg tror det også bidrar til et triveligere bomiljø når alt ser friskt og velholdt ut. Definitivt. I tillegg, hvis du har kjæledyr eller barn, kan ting som er enkle å rengjøre, være en livredder når det gjelder daglig vedlikehold. Det er sant. Jeg har lagt merke til at noen stoffer og overflater er designet spesielt for å motstå flekker og søl, noe som er veldig praktisk. Nøyaktig. Å investere i disse materialene kan koste litt mer på forhånd, men de kan spare deg for penger og stress i det lange løp. Jeg er helt enig. Det handler om å ta smarte valg som passer din livsstil og holder plassen din flott.
Ja, og jeg tror vi også bør vurdere hvordan designet utfyller vår generelle estetikk samtidig som det er funksjonelt. Det er en god idé. La oss lage en liste over kriterier for shoppingen vår, slik at vi kan holde øye med hva som virkelig betyr noe. Leksjon 30. Pålitelig mekanikk. Det er viktig å finne en pålitelig mekaniker. Tross alt vil du ha noen som vil være ærlig og rettferdig mot deg. Det er et godt poeng. Jeg har lett etter pålitelige anbefalinger fordi jeg vil sikre at bilen min er i gode hender. Ja, det kan være ganske stressende når du er usikker på hvem du skal stole på for å ta vare på kjøretøyet ditt. Absolutt. Jeg tror det hjelper å spørre venner eller familie om deres erfaringer, siden personlige anbefalinger kan gå langt. Jeg er enig. I tillegg kan du lese anmeldelser på nettet også gi deg en følelse av mekanikerens rykte og pålitelighet. Ja, og det er alltid en god idé å besøke butikken og snakke med mekanikeren på forhånd. Du kan måle deres profesjonalitet på den måten. Nøyaktig. En god mekaniker vil være villig til å forklare reparasjonene som trengs og svare på spørsmål du har uten å nøle. Definitivt. Jeg vil føle meg trygg på at bilen min blir betjent på riktig måte, og at det ikke blir utnyttet. Det er helt forståelig. Når du først har funnet den rette mekanikeren, kan det utgjøre hele forskjellen i din bilvedlikeholdsopplevelse.